Ja, da tror jeg vi begynner. God morgen alle sammen. Vi er klar for andre dobbeltime I kurset, og vi er også klar for den første gjesten I serien av gjester som skal komme. Vi hadde jo Torbjørn I år under åpning, men det var litt annerledes. I dag har vi en skikkelig gjest, og det ingen andre enn Bitcoin-legende Sturle Sunde fra Florø. Sturle en legende I Bitcoin-miljøet, ingen tvil om det. Jeg tenker at vi skal høre litt på Sturle, alt han har å fortelle ja, I den første timen. Vi får se hvor mye tid vi bruker. Kanskje vi får tid til litt spørsmål også på slutten. Fram mot klokka 11. Så først, Sturle, tror du får presentere deg for studentene? Ja, jeg heter Sturle Sunde. Jeg oppdaget vel bitcoin I fremover I juli eller august I 2010. Ganske tidlig. Så det ganske tidlig. Og så begynte jeg å veksle bitcoin. Altså jeg begynte å tilby nordmenn å veksle mellom norske kroner og bitcoin sånn I løpet av høsten 2010. Akkurat. Hva tenkte du om bitcoin første gangen du leste om det eller hørte om det? Jeg var veldig fascinert. Jeg tenkte at det der kunne jo være et... jeg så på det og tenkte at det kunne fungere som et betalingsmiddel utenfor bankene. Så et betalingsmiddel som fungerer over nett, lange avstander, så ikke uten at bankene har kontroll på det. Fordi spesielt betalinger över landegränserna och till land där det inte är så vanligt att ha bankkonto det är väldigt dyrt. Mm. Men Bitcoin det löser det problemet. Och I tillägg så såg jag att I och med att den pengemängden är så begränsad så vill ju Bitcoin I och med att det har en nyttevärde så vill det få en värde. Så att det är inte bara något du kan trycka oändlig mängd av. Så ville være verdiløs. Så jeg hadde stor tro på bitcoin. Så, ja. Ja, det jo litt kanskje ulikt mange som kommer inn I dette for første gang, for mange tenker jo, den første tanken jo at dette kan vel umulig fungere. Det var min tanke når jeg oppdaget første gang I 2011, tenkte at dette ser ut som monopol da, monopolpenger, før jeg begynte å studere nærmere. Men du så ganske fort hvor potensialet I systemet og valutaen. Ja, fordi altså, jeg har jo lenge interessert meg for økonomi, selv om jeg aldri har tatt et eneste økonomifag, så har jeg jo vært interessert igjen. Og noe av det jeg tenker på hvorfor får norske kroner en verdi? For at en norsk krone jo det bare et metallstykke, og så noen sedler, det papir, altså det jo ikke det ikke verdt noe, sant? Men det jo verdt fordi at andre villige til å gi deg noe for da. Og altså det verdt det andre tror det verdt. Det andre synes det verdt for deg. Og det samme vil jo være for bitcoin. Så jeg var ikke I tvil om at det kom til å fungere. Mm-hmm. Så penger. Ja. Du begynte ganske fort med å tilby veksling da, alt I 2010, høsten 2010. Ja. På slik, ja. Det, jeg kan si litt om hva som utløste det, og det var jo det var høsten 2010, så var det WikiLeaks, de lak en veldig kjent video. Så da... det filmet en Reuters-journalist som ble skåten fra et amerikansk helikopter. Det var ikke WikiLeaks som filmet det, men det var en film, da, et videoopptak fra et amerikansk helikopter, der de hadde skåten ned mot det menneskemengde, der blant annet en Reuters-journalist ble skåten. Og det la WikiLeaks ut på sine nettsider, og rett etterpå så ble det blokkert av alle store banker, Visa, Mastercard, PayPal, alle disse der. Det var ikke mulig å donere penger til WikiLeaks lenger.
Og det skjedde uten noen form for rettsprosess eller noe sånt. Det var noe de gjorde enten av egen initiativ eller at de ble presset til å gjøre det på siden av rettssystemet. Og det kunne de bare gjøre. Det var ingen som hindret dem å gjøre det. Og da tenkte de at ja, men dette her viser jo bare at altså hvis de bare kan gå inn og så sensurere den frie pressa på den måten, når de publiserer noe så da noen helt klart ikke likte, så viser jo det at vi trenger et alternativt betalingssystem som ikke kan sensureres. Ja. Det var vel noe av det som utløste at jeg tenkte at Bitcoin er jo faktisk viktig. Det er ikke bare nyttig, det er viktig, og her må vi må jeg bare få på plass og få spredda litt. Og noe av det viktigste en da trenger er jo å gjøre det likvid mot andre valuta, for eksempel da veksling mot norske kroner. Mm. Du var vel sikkert den første som tilbudet slike tjenester her i landet da? Ja, det var nok. Mm. Mm. Med god avstand, vil jeg tro. Ja. Med god avstand, ja. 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 Nei, den Wikileaks-saken er jo interessant på mange måter. Da. Den ga jo et... det ble jo da en illustrasjon av dollarhegemoniet. Og i det begrepet så ligger jo mer enn bare at dollaren er verdensvaluta. Det ligger jo også da at det meste av betalingen kan kontrolleres av amerikanske styresmakter, rett og slett. Vi skal jo komme tilbake til akkurat da litt senere. En annen interessant ting var jo at Satoshi Nakamoto, grunnleggeren av Bitcoin, var litt skeptisk til å bruke Bitcoin til Wikileaks. Det var sikkert ikke fordi det var motstand mot Wikileaks, men husker du den saken? Ja, jeg tror det. Nei, det har nok ikke noe med Wikileaks å gjøre, men jeg tror han var litt redd for negativ publisitet, at det vil tiltrekke seg litt for masse oppmerksomhet blant amerikanske styresmakter og folk som da ville kanskje gjøre en stor innsats for å prøve å stanse det her. Ja, og vi må også på at Bitcoin i 2010 var et ganske sårbart system. Det var på en måte eremittkrepsen som knapt hadde fått skall. Så ja. Det kunne vært lett å stoppe systemet hvis noen ville da. Mm. Tror ikke det var lett da heller, ja, men det vil være veldig mye lettere enn i dag i alle fall. Absolutt, absolutt. Ja. Ja, og så drev du veksling med Bitcoin på si da, for du var vel engasjert i andre ting, en dagsjobb, en dayjobb, så det heter. Don't quit your dayjobb, ja. Heter det jo, men du gjorde jo det etter hvert. Ja, jeg gjorde det. Ja, nei, da fikk jeg merke bankene igjen, fordi det var i 2013, på slutten av 2013, så snakket jeg med banken om å starte et firma som skulle drive den vekslingen, og så kunne jeg slutte jobben og begynne med det på full tid. Og til å begynne med så var banken veldig positive. Så jeg skulle få konto og alt skulle være fint. Så jeg slutta jobben og begynte å planlegge hvordan jeg skulle... Jeg hadde jo nok oppsigingstid, så jeg kunne ikke bare gå fra jobben med en gang. Men jeg begynte jo å planlegge hvordan jeg skulle gjøre dette fremover. Og så, det var et par vekker senere, så ringte banken og lurte på om jeg kunne komme inn på kontoret. På et møte. Og så, ja, det kunne jeg. Så jeg kom inn på banken. Og der fortalte de meg at nei, det kunne ikke gjemme bankkonto likevel. Fordi kvitvaskingsansvarlig hadde gått til styret og sagt nei. Og da ble jo jeg litt frustrert. Fordi da hadde jeg jo allerede sagt opp jobben, så jeg visste ikke helt hva jeg skulle gjøre. Så da begynte en lang kamp mot bankene for å få bankkonto. For jeg visste jo at dette der var veldig koordinert. Jeg prøvde mange andre banker, men en gang jeg hørte snakk om bitcoin, så var det ikke snakk om bankkonto. Det er jo veldig rart, for at bankene har jo det som heter kontraheringsplikt. Altså, de har jo
du har rätt på bankkonto. Ja, för de har en slags, de har en faktisk veto rätt i etableringen och i alla fall AS. Du ja, du har du har en bankkonto hvis du ska för att få upprätta ett AS och banken hvis ja. Banken säger nej så får du upprätta ett sällskap. Nej. Nej, för egentligen när du har och har en annan plats så har den aktiekapitalen och hvis du inte har aktiekapitalen så får du inte upprätta ett aktiesällskap. Nej, så enkelt och ovanskligt. Ja. Ja, det har varit en lång kamp och du fann vägar runt där och tydligtvis för du stoppar ju inte tjänsten dig. Nej, jag fann vägar runt där för att det jag gjorde, jag brukte bara privatkonti, inte vidare. Sånn at jeg opprettet private bankkonto i mange forskjellige banker, og så brukte jeg det etter tur. Og så ble jeg jo etter hvert sparket ut av en del banker. Men ja, jeg helt er noe i hvert fall gående helt til jeg klarer å få en bedriftskonto. Ja, det er jo ikke noen ideell Nei, det var slett ikke. Altså, det var slett ikke ideelt, fordi alle bankene hadde jo blant annet begrensninger i hvor mye jeg kunne overføre i løpet av en måned og alt mulig, og spesielt utenlandsoverføringer begynte å bli et stort problem. Ja. Så jeg tappte en del på det egentlig, for at av og til hvis folk kjøpte veldig mye bitcoin, så satt jo jeg med en stor mengde norske kroner. Og så var det ikke like mange nordmenn som selger det, så jeg måtte få de pengene ut på utenlandske børser for å kjøpe inn mer bitcoin, og det kunne ta lang tid når det var snakk om mye penger, for at da måtte, ja, alle sammen hadde begrensninger på utenlandsoverføringer når det begynte å komme opp i større beløp. Så, ja. Du fikk jo erfare det gamle, for så vidt eksisterende betalingssystemet kontra det nye da, og det gamle er tungvint og sakte og til dels ja, stor forsenkelse. Det gikk veldig mye fortere med bitcoin. Ja, det vil jeg tro. Vi hadde en sak, altså i de første årene, tenker jeg internasjonalt, så var det selv en børs som var dominerende. Det var den som heter Mt. Gox. Ja. Så på fram mot 2013-14 hade storparten av all bitcoin omsättning globalt. Du var också involverad i jag fann förresten tillbaka till mitt första bitcoin köp i januari 2012. Ja. Mt. Gox. Jag tror vi ska ta en skärmdom på den och visa. Det var inte stora summor då så gick tappt. Ja. Men du handlade mer, skjønner jeg. Ja, jeg hadde en robot der som handlet. Den var veldig, veldig lønnsom. Så når Mt. Gox gikk ned, så hadde den verdier for ja, jeg husker ikke, et par millioner kroner i alle fall. Mest parten av stående bitcoin. Ja. Ja. Men du tjente da, den roboten, den utnyttet da det som heter arbitrasje, går det ut ifra, så kursforskjeller, er det slik å forstå? Ja, det er litt sånn komplisert å forklare det her, men den roboten, den handler med på Mt. Gox med alle andre valutasorter enn amerikanske dollar, for det mesteparten av handelen foregikk i amerikanske dollar. Men du kunne også sette inn veldig mange andre slags valutaslag og sette inn og ta ut. Og det er den og så hadde de en spesiell funksjon, sånn at ordreboka, det blir som vanskelig å forklare på stående fot, men det var i alle fall, du kunne, hvis jeg la inn en ordre i norske kroner, så kunne jeg kjøpe av ordreboka i amerikanske dollar, men da tok Mt. Gox et slags vekslingsgebyr på 2,5%. Så det er den roboten gjorde, han bare la seg rett under de 2,5%, sånn at han var som market maker for alle andre valuta, sånn at jeg tok da, i samfunnet at Mt. Gox fikk 2,5%, så fikk jeg 2,4%, for eksempel. Det var en slags frontrunning av Mt. Gox. Ja, så den var egentlig ganske lur, den der. I tillegg så oppdager jeg at når, altså den
Man har også basert seg på valutakursene fra den europeiske sentralbanken til å sette det 2,5%. Og når man også startet, så var det i Frankrike. Så da brukte han det tidspunktet, altså da hadde han bare sett en sånn kronjobb til å oppdatere på det tidspunktet da den europeiske sentralbanken oppdaterte sine kurser. Og så flyttet han serverene til Japan uten å oppdatere tidspunktet for den kronjobben. Så da oppdaterte den på japansk tid i stedet for europeisk tid. Og dermed så hadde jeg mange timer, så jeg visste de nye valutakursene før Mt. Gox oppdaterte det i sitt system. Akkurat. Den roboten, den brukte en del sånne triks, den var litt lur. Så jeg begynte med 200 kroner og endte med over 2 millioner. Jeg skrev han en lørdagskveld i 2012 hos seg. Så gikk hele Mt. Gox over ende. Ja. Og da hadde du stående en god del i Bitcoin i Mt. Gox, så det forsvant jo også da. Ja. Så, men jeg har noe et krav inne, så får vi håpe. Nå skal jeg jo gjøre en sånn, forhåpentligvis, en prosess det kalles sivil rehabilitering, sånn at jeg får, i stedet for konkurs. For ved konkurs så får jeg bare verdien, den verdien jeg hadde da de gikk ned. Ja. Men nå er jo de bitcoinene vært veldig mye mer. Det kan du si. Målet er at jeg da skal få omtrent 20% av den verdien. Ja. Så, altså av bitcoinverdien da. Ja, ja det kan jo bli en pensum da. Det kan bli en pensum. Ja, nei, det har jo trekt i langdrag hele den der saken der og ja. Så, men det blir jo spennende. Jeg ser det kommer spørsmål her i chatten fra Alex om inntrykket ditt er at bankene er like skeptiske til bitcoin krypto i dag så tidlig på når du startet opp den historien du fortalte. Ja, det er fortsatt veldig skeptiske, og jeg tror spesielt fondsavdelingene i disse bankene, i storbankene, de merker det at mange av de kundene de før hadde, så handlet mye med aksjer. De har nå gått over til å handle mye med virtuell valuta i stedet for. Og da får jo ikke, altså banken tar jo mye kurtasje og sånt for de som handler med aksjer. Så der merker jeg nok også en del tapte inntekter. Og det liker ikke jeg. For det vil helst gjøre det vanskelig. Men i og med at jeg har registrert meg hos Finanstilsynet, og Finanstilsynet sier at jeg føler norske lov og regler rundt kvitvasking og sånne ting, så kan ikke banken si nei like lett som det kunne før. Nei. Du må bare stille spørsmål rundt omkring. Ja, jeg ser Nikolai har en lang jeg vet ikke om det er spørsmål eller du var jo også i rettsak, du gikk til sak mot Nordea, ja. Fordi de nekta deg bankkonto. Ja. Kan du si litt om den historien? Ja, det var jo en ganske lang greie, skal vi se. Bare. Nei, jeg gikk til sak mot Nordea fordi de nekta meg bankkonto. Og det var for avklart hva har egentlig banken lov til. Nå endte jo det til slutt med et forlik i og med at jeg ikke, altså da fikk jeg bankkonto i en annen bank, fordi det ble en ny kvitvaskingslov, og jeg fikk registrert med hos Finanstilsyn og alt det greiene der. Og det skjedde før ankesaken kom opp, men og det var en lang og frustrerende prosess. Jeg skjønte at etter hvert er at min landsbyadvokat fra Florø ikke hadde så mye han skulle sagt mot advokatkorpset, så Nordea stilte opp med. Det er sånn, hvis du skal gå til krig mot noen, så går ikke du til krig mot det med høy gaffel mot en her av tanks. Nei, det var jo min...
Det var bara till det lurade så hade gjort det, men jag skaffade en ny advokat och för då gick det väldigt mycket bättre. Så vi brukte egentligen den samma argumentation som vi brukt mot Nordea, ja, den brukte vi för att få bankkontor i Sparbanken som i fjol. Ja. Så den är på plats, så det är i ordning. Ja. Du har registrerat AS. Ja då, det har jag. Förhållandevis så driver jag från enkeltmansföretag. Och det är för vi håller på att laga en ny handelsplattform. Det är ja. AS håller på att laga en ny handelsplattform. Ja, vi måste snacka lite om det. Men spörsmålet på Nikolaj, eller kommentaren på Nikolaj är ju, det går ju på att skattetaten har ju definierat bitcoin och kryptovaluta som formuesobjekt. Men samtidigt så behandlar det reguleringsmässigt, så behandlar det mer som valuta med kvittfastningsregler. Mm. Alltså, ja. Det ser ut, du brukar det regelverket så på en måte är strängast då. Alltså, de ser på det som valuta visst det är tenlig, och de ser på det som formuesobjekt visst det är tenlig. Och jag ser ju absolut den där, du ser väl den du också. Mm. Ja, jag ser den, och jag sände ju nog också spörsmål till Finanstilsynet om det blir någon ändring i hur de uppfattar bitcoin, i och med att bitcoin nu är tvungent betalningsmedel i El Salvador. Alltså det är valuta på linje med annan valuta. Om det då får någon konsekvens för hur de tolkar om bitcoin plötsligt blir utländsk valuta, att det måste börja och tänka nog, för det är ju andra regleringar som gäller om det växlar till utländsk valuta än om det växlar till bitcoin. Ja, det vill ju ha stora skattemässiga konsekvenser. Det vill jag också ha. När du, ja, så för du kan ju, som det är nu, så må du ju, om du brukar bitcoin som betalningsmedel, så må du ju skriva ner värdien på betalningstidspunktet och brukar det när du då ska regna ut skatten, sånt, för att du tränger ut det visst du reste utlandet med några euro, betalar med euro, du tränger ut det, så regnar jag har du tänt och tappt på växlingar från dag till dag, sånt. Det tränger. Så då vill du släppa det med bitcoin också. Ja. Men det blir lite komplicerat, men jag vet inte. Det är mycket lov och regler här, men skattetaten, det har ju också varit en plaga upp genom åren, för att de har ju förändrat mening ganska ofta om hur de ska göra ting. Och bland annat, och något de sa i 2013, det var att det skulle vara moms på bitcoin. Det vill säga att när jag säljer bitcoin i näring som jag lägger på 20%, nej, 25% moms, och det blev ju bara tull. det gick inte med på, och det sa efterkvart EU-domstolen att det var enig att det var bara tull. Skulle inte ha moms på bitcoin. Och när EU-domstolen sa det, så snudde också norske skattetaten heldigvis. Så jag har inte fått något svart momskrav. Nej, det har varit många märkliga. De har haft stora problem med hur de ska hantera det, och de har hanterat det klönet i starten, och jag vill ju fortsatt att det fortsatt är klönet när det gäller och behandlar alltså formuesobjekt. Det är kvart så det växer fram så mer och mer betalningssystem. Bara tänk på när Lightning blir mer och mer vanlig. Alltså, det blir ju helt hopplöst att räkna i vinsttap och massvis av Lightning-betalningar. Det ger ju inte mening då, men skattemässigt så är det ju, det måste man ju förhålla sig till det. Ja. Spörsmål här om vad den vanligaste argumentationen möter jag bankkarden när de prövar att hindra dig. Det är väl den här alltså, du känner väl argumentet? Ja, det är rädd för kvittvasking. Och det är ju för så vidt reellt att för många år sedan så var det många som brukte bitcoin till att handla på det mörka nätet och sånt. Det har det i grund bort till helt slut på, för folk uppdagade ju ett kvart det att det var ju svåra nätverk, så drev och handla med narkotika, dopingmedel och allt sånt, och brukte bitcoin som betalningsmedel. Och det de uppdagade är att bitcoin är ju väldigt spårbart. Så att när politiet då finner en av disse transaktionerna, så klarar de att nösta upp ett helt nätverk av, alltså de klarar att finna hela gängen.
Ja. Fordi at de har drevet og sendt bitcoin til hverandre. Sånn at det var ikke så lurt. Politiet har tatt veldig mange store narkotikanettverk ned på den måten. Så nå sier Chainalysis sitt at det er under 1% av bitcoin-transaksjonene de kan knytte til noe som helst form for kriminalitet. Ja, men fortsatt så lever den myten i beste velgående. Den myten lever i beste velgående. Altså, jeg har jo hatt en diskusjon, en pågående diskusjon i Dagens Næringsliv med økonomer nå, og det kommer jo trekkende med argumentet alle sammen, hele tiden. Ja. Det er voldsomt seigliv av myter der, men det er jo helt rett, så du sier at jeg tror jo, og jeg har jo hørt folk i politiet sier at bitcoin er egentlig det der beste verktøy da. Ja. Ja. Det er det. Så, så det eneste er det som fortsatt pågår, er det en del svindel. Mm. Folk blir svindlet med alt mulig rart, men det er gjerne til å investere i noe som ikke finnes, eller det blir lurt til ja, la oss si at du skal liksom investere i en handelsrobot som skal tjene veldig mye penger, altså et type sånn Ponzi-greier, og så får de, så lenge de svindlerne får inn mer penger enn de må betale ut, så er svindlerne fornøyde. Men en gang det begynner å gå mer penger ut enn inn, så forsvinner de med alle pengene som folk har betalt inn og enda ikke tatt ut. Ja. Det er det en del av, og så har du disse løse pengene da. Så jeg prøver jo å snakke med kunder som handler mye om å prøve å få, jeg må jo avklare hva er formålet med betalingene og sånne ting, og prøve å avverge at folk går på spesielt sånn svindel og Ponzi og ja, sånne ting. Og, men løspengevirus er jo et problem. Det er bare før bitcoin kom også. Men det har kanskje vært større med bitcoin. Også ja, det har vært enklere. Sant? Ja. Så, men og du stopper av og til, eller ofte, betalinger. Og, kan du si noe om hvor ofte ser du mistenkelige transaksjoner og må grave litt? Det er ikke så ofte jeg ser mistenkelige transaksjoner. Det er ikke det. Altså. De aller fleste som kjøper meg, de kjøper og så får jeg bitcoin til egen lommebok. Mm. Og så selger jeg senere, på et senere tidspunkt. Mm. Og da kan jeg se i blokkjeden at bitcoiner de kommer fra akkurat den samme lommeboka som jeg overførte til. Ja. Og da er det veldig lite å undersøke, altså da er det helt altså og alle spor til sier det at nå har de kjøpt av meg, og så har de selv tilbake til meg, og akkurat det er det jeg forklarer. Ja. Så har jeg også en del som kjøper for å overføre til utenlandske børser. Og den er jo også grei, for at de vil type enten investere i noe annet, eller vil spekulere litt, kjøpe og selge ja, ofte. Mm. Og så overfører jeg da selger og bitcoin tilbake til meg. Og noen av de har tjent litt penger, andre har tapt litt penger, det varierer litt. Men det er ikke egentlig så mistenkelig. Så det er ikke ofte med å undersøke transaksjoner som faktisk er mistenkelige. Nei. De som er største problemet er de som blir forsøkt svindlet. Men da, de forklarer jo formålet med transaksjonen, og så prøver jeg å finne ut av det, og så finner jeg ut det at ja, men det her, nå blir du forsøkt svindlet, dette her, det bør ikke du betale, og så blir vi enige om at det er kanskje ikke så lurt. Mm. Sånn at det er ikke, jeg stanser ikke noen transaksjon i og med at det har jo på en måte ikke skjedd noen transaksjon enda, jeg finner det ut før vedkommende har prøvd å eller, ja, få kjøpt noe i det hele tatt. Mm. Klarer å forhindre det i enkelte tilfeller. Ja. Mm. Nei, det er jo en god del svindel ute og går. Det er jo da, jeg får jo av og til henvendelse, men da er det jo folk som har brent seg, sant, og lurer på hva de kan gjøre, men da er det jo lite de kan gjøre. Sant? Ja, pengene er overført, og pengene er borte. Dessverre. Ja. Så det er et spørsmål her om du fikk svar ifra, om du har fått svar ifra skatteetaten på spørsmål om nei. Nei. Nei da, det var nei, ikke å vente. De jobber sent.
Ja, og det skal vel mer til enn El Salvador, men det blir jo spennende å se utviklingen da. Så det er noen som lurer på hvor lenge tror du bankvesenet vil overleve slik vi kjenner bankvesenet i dag? Ja, det er et veldig godt spørsmål. Ja. Det har jeg ikke lyst til å spå noe om. Men altså, hadde noen sagt til meg i 2010 det at ja, om 10 år så kommer, eller 11 da, så kommer et land til å ha tatt i bruk bitcoin som betalingsmiddel, da hadde jo jeg bare flirt og sagt nei, det skjer ikke. Da skal det økonomiske systemet kollapse. Hvis du får en skikkelig kollaps, da kan nok det skje. Men ja. Så det ting går fortere enn jeg hadde forestilt meg. Absolutt. Det er òg noen som lurer på hvilken bank er det som er mest pro bitcoin? Mest Nei, positive til bitcoin? Ingen ingen bank er norske? positiv til bitcoin. Nei. Nei. Nei, det er jo, nå har ikke jeg så lik erfaring med banker som du har, men jeg bruker jo flere banker. Og jeg ser jo òg som kunde, en som handler bitcoin av og til, at får stadig advarsler fra banken. Og jeg fikk jo en advarsel i vinter om at kontoen min ble stengt i banken da. Oi. Fordi, ja, på samme måte som deg. Ja. Ja, da var det jo en misforståelse, da. For først fikk jeg spørsmål om hva jeg hadde brukt kontoen til. For de så noen transaksjoner som var mistenkelige. Altså, de skjønte jo at det var krypto. Og så sa jeg at jeg handla med bitcoin. Å ja, handler du med bitcoin? Det er ikke lov. Du kan ikke drive med handling. De trodde jo at jeg drev vekslingstjenester, eller. Ah, sånn ja. Ja, Så nettopp. måtte vi oppklare den, og så fikk jeg beholde kontoen. Da. Ja. Så spørsmålet hvem er mest anti-bitcoin, men de er jo ganske like. Jeg tror, og det er vel som du sier, norske banker er ganske bra koordinerte, sånn, så de går litt i takt på det området her. Det er vel Det ditt gjør det. inntrykk, ja. Ja, veldig. Så jeg trodde jo at det skulle være lett å få konto i en annen bank i 2013, men 2014, da, for at det tok jo litt tid før banken fant ut at det ikke ville gi meg konto likevel. Men det var ikke lett. Jeg fikk samsvar fra alle. Altså det var omtrent samme teksten. Så husker jeg ikke at de kopierte hverandre. Ja. Anders skriver jo at han fikk svar fra Sparebanken Sør om at han kunne bruke bitcoin som egenkapital. Det er jo et positivt signal, for andre har jo fått motsatt svar fra Ja. banken. Det ser ut som Sparebanken Sør da. Litt mer på glid. Ja. Vi skal Og det er ha jo en. veldig bra, Ja, for også bra. jeg har hørt det motsatte om Sparebanken Sør, at noen ikke fikk lov å bruke bitcoin som egenkapital. Men det er jo veldig bra, fordi det er jo egentlig ganske lett å komme seg rundt dette her. Altså, du kan jo, hvis du åpner konto i en annen bank, og så selger du bitcoin og får overført pengene der, og så kan du da kan du kjøpe aksjer for pengene, og så kan du selge aksjene igjen og få pengene overført til den kontoen du har i Sparebanken Sør, for eksempel. Og så plutselig så har du ser det ut som du har solgt aksjer og ikke bitcoin. Jeg Så ser det er jo, ja. du har en fin oppskrift på bitmynt.no for deg, så da står det i det problemet. Ja. Ja, det var et spørsmål her om Finanstilsynet er mindre glad i utenlandske kryptobørser, eller om de har samme forhold til Jeg så det var en sak med Binance nå, men jeg vet ikke. Ja, Finanstilsynet de prøver jo å få Altså, i Europa så gjelder jo de samme reglene som i Norge. At de regulerer de børsene som er, vekslingsplassene som er. Men så er det fortsatt noen utenlandske som ikke er regulert på noe som helst måte. Altså, de har klart å snike seg under all form for regulering. Og de prøver de å slå litt ned på. Så når Binance for eksempel, det prøvde seg med sider på norsk, og at du kunne handle i norske kroner og både sette inn og ta ut norske kroner,
Og da tok Finanstilsynet kontakt med Binance og sa det at ja, hvis dere gjør det, så blir dere underlagt norsk regulering og må registrere dere hos Finanstilsynet. Mm. Og da sa Binance at ja, men nei, da vil ikke vi tilby de tjenestene. Nei. Så de tok vekk siden på norsk, og de tok vekk alle vekslingsmuligheter mot norske kroner og så videre. Og det er jo en av de som prøver å snikke seg under regulering så godt de kan. Ja, det er jo nå i hardt vær i flere land da. Så. Det er det. Spennende å se. Ja. Jeg lurer på om det er nok nærmest, ja, ikke slutt, men kan du si litt om forskjellige typer av vekslingstjenester? Du sitter jo ikke, du er ikke, altså på dårlig norsk heter custodial, du sitter ikke og oppbevarer bitcoin eller verdier for kundene. Det finnes jo ulike typer, kan du si litt om de ja. Ulike typerne? Du har jo, det vanligste er jo som børser der du deponerer enten bitcoin eller norske kroner eller begge deler. Og så kan du veksle fram og tilbake på børsen med å ha en ordre i en ordrebok, og så kan du kjøpe av deg og selge. Og, ja. Men du har sett børsen både på bitcoina dine og på pengene dine, de du skal handle med. Du kan ikke bare handle med penger du har i banken. Du kan ikke handle med bitcoin du har i lommeboka uten å først overføre til børsen. Det er den vanligste typen. Og så har du en sånn midtemølle, sånn, for eksempel local bitcoins. De setter på bitcoina dine. Hvis du skal selge bitcoin, så må du ha det på den børsen der. Men de tar ikke vare på penger. Sånn at du avtaler handel med en motpart, og så overfører du da pengene til den motparten. Og når de pengene er fremme, når motparten sier at de pengene er fremme, så blir bitcoin overført fra den som fikk pengene på local bitcoins si lommebok til de lommebok, altså kjøperen si lommebok. Så de setter bare på halvparten, kan du si. Men det er litt... Det er jo da litt tidkrevende og tungt kanskje å må avtale handel med hver selger, ser jeg. Ja. Og det jeg prøver på, det er det som heter fullstendig non-custodial på engelsk. Altså, jeg setter ikke på hverken penger eller bitcoin for noen. Når noen har overført penger til meg, så overfører jeg bitcoin så snart jeg ser penger på konto. Og hvis jeg... får bitcoin, altså hvis noen selger bitcoin til meg, så overfører jeg de pengene det man skal ha til kontoen til mottakeren da med en gang. Ikke, så jeg setter ikke på noen penger eller bitcoin for kunder. Og det har jeg tenkt på helt siden starten, at det skulle jeg prøve å unngå. Og det står fornuftig ut med tanke på alle de problemer som har vært med den type oppbevaring. Ja. Ja, du har Mt. Gox for eksempel. Når det gikk ned, så var det jo alvorlig mange kunder som hadde penger eller bitcoin der inne. Og det skjer jo alltid. Altså, folk glemmer vekk penger på en eller annen børs, og så forsvinner de, og så vet ikke hva de skal gjøre for å få det igjen. Ja. Så, ja. Spørsmål her. Hvis bitcoin skulle ta over for dollar en gang i fremtiden, hva tenker du da om at noen sitter på voldsomt mange bitcoin? Altså, det er vel en fordelingsproblematikk her da. Ja, jeg har ikke egentlig tenkt så veldig mye på det, Anna, enn at de vil jo da, men altså, de er jo allerede veldig rike, de som kjøpte mye bitcoin i sin tid. Jeg har ikke egentlig nok forhold til det. De har vært lure, de som kjøpte masse bitcoin i sin tid, og så... Ja. Er det kanskje mindre lure de som da har investert i dollar, men ja, det skjer jo hele tiden at altså hadde du hvis, jeg tror det at hvis bitcoin skal ta for dollar, så er det jo fordi at dollaren har en skikkelig kollaps, og det kan jo skje med mange, altså du har jo nå det siste er vel libanesiske pund som har kollapsa for eksempel, og du har tyrkiske lire har jo rast i lang tid. I Sør-Amerika er det jo fullstendig kaos i mange land med inflasjon, hyperinflasjon. Og der er jo
Altså de jo, ser jo ikke på bitcoin som noe ustabilt. Altså, for de er jo det kjempestabilt i forhold til deres egen lokale valuta. Ja, når du snakker om tusenvis av prosent, altså når du snakker om hyperinflasjon, så blir jo alt annet minimalt. Så jeg tror det at det, då, i så fall så de som har kjøpt masse bitcoin, de har da satset på rett hest, mens de som kjøpte masse dollar, de satset på feil hest. Og sånt skjer jo alltid innenfor all, altså, ja. Finans og penger, alle, egentlig alle livets sider. Så ja. Nej, och så kan jag kanske vara glad för att Bitcoin inte brukar proof of stake eller för då vill det en gång vart det mer problematiskt med stora behållningar och stor dominans och påverkning på utvecklingen. Och det är viktigt poäng tänker jag i den diskussionen och den ganska harda kritiken som kommer mot Bitcoin och proof of work. Ja. I sak som vi ska gå nu genom senare kurser då. Men ja. Det klart, på det området så er det faktisk stor betydning den fordelingspolitikken. Det er helt sant, for at du setter ikke med noe mer makt selv om du har en million bitcoin. Nej, jeg har like mye innflytelse, og du, Sturl, så det er Sturl, og vi har like stor innflytelse som Michael Saylor, så ingen forskjell der. Nej, det er helt sant. Viktig. Spørsmål her om konkurransekraften til bitcoin mot kommende kryptovaluta. Och digital statsvaluta, CBDC och Libra för exempel. Ja, det är ju ett intressant spörsmål. Vad tänker du om? Ja, jag läste lite i så rapporterna från Norges Bank om centralbankvaluta. Och det är klart, det är lite lite för att jag vill ju inte helst inte konkurrera med bankerna. Nu är det ju bankerna som lagar. Det flesta anar ju inte hur dessa vanliga pengar blir till. Nej, vi var så riktigt inne på det i år. Ja. Ja. Och det är ju det är fascinerande. Det kan en väldigt stark mening om Bitcoin samtidigt så det inte har peiling på hur norska kronor blir till. Nej. Och folk tror det att det är centralbanken som har lagt alla norska kronor. Så alla norska kronor, de är Norges bank som har lagt pengar och så har på en eller annan måte kommit ut till bankerna så har bankerna då fått låna det ut och så där. Det var en spørgjørelse, der over 70% hadde den oppfatningen. Ja, så det stemmer. Ja, det var det, ja. Såpass. Ja, det er litt fascinerende. Men så noe av problemet til Norges Bank er at i og med at det da er de private bankene som lager nesten alle pengene her i landet, så det er veldig vanskelig å introdusere en sånn sentralbankvaluta, digital sentralbankvaluta, for da vil jeg plutselig være i direkte kontakt, altså konkurranse med bankene om å lage de pengene. Så det vil på en måte forandre veldig mye i pengepolitikken. Og måten jeg har tenkt å løse det på, virker det sånn, er å gjøre det sånn tregt og vanskelig å omsette den sentralbankvalutaen. Og da ser ikke det på en direkte konkurrent lenger på samme måte. Altså da, hvis bitcoin er mer likvid og lettere å omsette, så er det kanskje det bedre sentralbankpenger enn sentralbankpenger. Ja, kan jo til og med bli lettere å komme inn i bitcoin og krypto med digitale sentralbankpenger. Nei, det er klart det er jo sant. Det er nok mange, og de kvir seg jo også for å på en måte vikle seg inn i den her sluttbrukerproblematikken. Ja. Det er jo i litt av en i suppe. Ja, det er det. Vi skal jo gå og gjøre en av de siste rapportene fra Norges Bank, som vi skal se litt nærmere på problemer de styrer med. Ja, for det er klart, nå er det jo bare banker som har konto hos Norges Bank. Ja. Vanlige folk har det ikke. Nei. Heller ikke vanlige bedrifter, det får ikke de. Nei. Så ja, det er litt... Så er det noen som lurer på, når skal du selge bitcoiner dine? Hvor høyt må kursen gå? Og så var det også et spørsmål, har du fått elflyet ditt? Nei, jeg kan ikke... så lenge jeg driver en vekslingstjeneste og jeg gjør det, og så lenge jeg ikke har tenkt å oppbevare bitcoin for folk, så må jeg jo uansett ha bitcoin. Så jeg må rett og slett ta vare på deg for å ha likviditet i bedriften. Mm. Så jeg driver ikke å spekulere i nok pris eller noe sånt, sånn at det har aldri egentlig gjort.
Kursen den går opp og ned. Men Så det må jeg håndtere. Vil det forandre seg litt når du etter kort går over til AS og får en litt annen forretning? Ja, men da går bitcoin over i AS, tenker jeg. Og så må jeg ha det der for å kunne... Altså hvis noen kommer og skal kjøpe 10 bitcoin, så må jeg ha 10 bitcoin og selge. Ja, du må ha en buffer for å være operativ, det sier seg selv. Ja. Ja, hvis jeg ikke har det, så mister jeg omsetning, rett og slett. Ja, ja. Og så er det noen som lurer på her, hva er en mulig løsning for å kunne bruke bitcoin til hverdagslig handel? Og det tenker jo kanskje mer retning lightning da, for skattemessig er det et mareritt, som Vegard sier. Ja, det er noe av det vi jobber med. Den nye plattformen, når den er fullstendig operativ, da vil den ha full støtte for lightning. Og det er jo kjempeinteressant. Og du kan også få, jeg har en del ideer her, vi jobber med en del, så jeg ikke har lyst til å gå ut med enda. Men det her blir bra. Hva er tidshorisonten her? Tidshorisonten, det er ikke godt å si. Det kommer litt an på, nå har jeg mist en programmerer. Så jeg må, i alle fall i løpet av neste år skal ting bli klart med full støtte for Lightning og alt det der. Jeg håper å få grunnleggende støtte for Lightning på plass i løpet av høsten. Eller i løpet av året da, dette året vi er inne i. Ja. Men det er litt vanskelig å gi en sånn konkret tidshorisont. Jeg holder på å hyre inn et firma som skal hjelpe meg med en del av det prosjektet. Da. Så jeg skal ha møte med deg på torsdag og fredag faktisk. For å bare finne ut hva vi kan klare å få til når å lage en sånn tidsplan. Ja. Så, ja. Det er jo ikke alle, så Stine lurer på hva lightning er, og vi snakket om lightning som det var allment kjent, men kan du ord eller kort forklaring hva lightning er? Ja, lightning, det betyr at det er et LN lightning network. Vanligvis så skjer jo bitcoin-transaksjoner på blokkjeden. Men i Lightning-nettverket, der er det et slags lag 2 over blokkjeden, sånn at du låser noe bitcoin på blokkjeden og flytter deg inn i med en spesiell type transaksjon, og så kan du da overføre deg bitcoina gjennom Lightning-nettverket ved at jeg kan ikke gå inn på nøyaktig hvordan det der vil fungere, men du overfører i alle fall bitcoin gjennom Lightning-nettverket, og det fordelen med det er at det går øyeblikkelig, og det er like sikkert som den transaksjonen som du opprinnelig kom på blokkjeden. Og når du er ferdig og har overført bitcoin rundt omkring på Lightning-nettverket, så kan du også ta ut bitcoin som er dine fra det Lightning-nettverket ved at du lukker en sånn betalingskanal, kan du si. Og da, det du da får er på en måte summen av alle de transaksjonene du har gjort gjennom Lightning-nettverket. Det blir da puttet ned på blockchain. Forløpig så har jeg hatt litt problem med... Det er veldig strenge krav til transaksjonsovervaking og sånt i hvitvaskingsloven med Lightning. Men det er noe det jeg holder på å løse, sånn at jeg får bedre kontroll på risikoen med Lightning-overføringer. Lettere å avsløre hvitvasking som foregår den veien. Og da kan jeg lansere Lightning og bruke det mye flittigere. Og det er egentlig ganske mange sett å vente på, har jeg inntrykk av. Det er ikke bare jeg som sett å vente Så jeg har prøvd å løse det problemet for å klare å kunne tilby det, da. Ja, det er jo svar på. Det var et spørsmål om skattemyndighetens holdning til Lightning, og du har vel for så vidt svart på det, da. Så det er noen som lurer på, hva er omsetningen din? Hvor mange bitcoin har vært innom adressen dine
Ja, forretningshemmelighet, eller? Jeg kan nesten ikke begynne å sette meg ned og regne på det akkurat nå, men det er mange. Det er vel en 200-400 millioner kroner i året jeg har omsett for de siste årene. Så. Og så Helge lurer på kostnader med bitcoin. Det er klart at vi snakker om on-chain, altså transaksjoner på blockchain og lightning, så da er transaksjoner som skjer utenfor blockchain, og de har ganske forskjellige kostnadsbilder. Ja. Og det er jo en av fordelen med lightning, du var vel så vidt inne på det. Ja. Lightning er veldig billig og øyeblikkelig. Så, ja. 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 Er det flere? Jeg så det var en kommentar her at jeg tror vi må holde Sturle en time tid for det begynner å varme opp her. jeg tror det er greit å gå litt inn i pausen i alle fall, da tror jeg. Så, ja, men jeg sier det var mer forklaring på Lightning her enn noen spørsmål, så da lurer jeg på om jeg rett og slett sier takk, du Sturle, for kjempeinteressant orientering, forklaring og ja, akkurat så bra som i hvert fall jeg hadde håpet på. Og det håper jeg også de som hører på og de som kommer til å høre på. Det er jo ikke alle som har mulighet til å følge forelesningen live da. Så, det blir jo lagt ut som video etterpå. Og hvis de lurer på, Sturle er jo å finne på Bitmynt.no, så for de som er interessert i både å handle og ellers, så er det bare å gå inn på bitmynt.no. Da finner du også helt oppdatert bitcoin-kurser i alle døgnets tider. Så tusen takk, Sturle. Er det noe du vil si helt til slutt? Eller? Ja, nei, jeg så det at det var noen som var skeptiske, men jeg tror at det aldri kom til å bli snakk om å handle matvarer eller kaffe med bitcoin. Jeg kan si at jeg har, siden jeg kjøper kaffe nå, jeg pleier å kjøpe hele bønnene, så jeg maler selv og så videre, hos kaffeboks, jeg tror det er et kaffeboks.no, og der kan du betale med lightning, med bitcoin. Og så vet jeg også det at det er folk, jeg kjenner kona, hun er fra Sørlandet, og der er ikke det uvanlig at folk har et eget sånn kort som de bruker når de handler på vinmonopolet, fordi at banken deres ikke skal se at de har vært på vinmonopolet. Ja. Så det er litt sånn, ja, du kan nok sikkert finne bruksområdet der du gjerne vil betale med noe annet enn bankkontoen, selv om... Ja, og jeg tror ikke, det trenger ikke være ulovlig for deg om du vil ha anonymitet. Det er et voldsomt viktig poeng, så bitcoin delvis løser i alle fall. Og nå med en nærmest kontantfri hverdag, tenker jeg at vi er jo ferdig med å møsse det økonomiske personvernet vårt. Så det er voldsomt viktig at vi har et alternativ. Ja, tusen takk Sturle for at du stilte opp. Og så får du ha fortsatt god handel. Ja, takk. Ha det bra. Ha det bra.